så er det en politimann da. Han er kledd i politiuniform. Hadde en dialekt, men jeg kan ikke uttale meg om noe, hvilken dialekt det var, for det er jeg usikker på. Kan du snakke om kanskje Trondheim eller... Det vet jeg ikke. Jeg kan ikke si noe om dessverre, for jeg vet ikke noe om det. Så fortell oss... Det vet jeg ikke. Jeg så ikke personen. Men de som så han sier at han var en stor. Han var ganske stor. Det var 3 stykker. 3 stykker som skjøt? 3 stykker, ja. Så forteller han oss, det er politiet. Og jeg har en ganske stor drøm om å bli politi. Og så forteller han, så er det bare 1 person som kommer bort. Og jeg vet at når det er en skyteepisode, så forteller aldri politiet at det er bare 1 person som rykker ut. Aldri er det bare 1 politi som kommer om, de kommer som...